Altså, jeg er så glad nå. Planen var egentlig ikke å starte en ny blogg akkurat nå. Men jeg måtte bare, fordi at jeg fikk en veldig, veldig god nyhet i sted. Og det er nemlig det at jeg har blitt nominert til Wixen Awards i kategorien trening og helse. Dere har altså da stemt meg frem, og det er helt sykt, fordi at jeg skjønner ikke. Altså, hvis dere ser på den lista over folk som er nominert, det er veldig, veldig store navn av folk som jeg liksom ser opp til selv. Og å bare liksom skulle være en av de, det er bare... Jeg skjønner ikke. Så hvis du vil at jeg skal vinne den kategorien her, herregud, jeg kan ikke skjønne egentlig at jeg har muligheten til å vinne, men så kan du i hvert fall stemme meg via den lenken i infoboksen. Jeg kommer til å linke i infoboksen lenka til der du kan stemme meg. Tusen hjertelig takk til alle som har stemt meg. Herregud, altså... Jeg er så glad i dere. Dere er seriøst verdens beste og søteste og snilleste følgere. Og hjertelig velkommen til denne hva jeg spiser i løpet av en dag i bloggen. Jeg har da akkurat laget meg frokost. Jeg er faktisk skrubbsulten. Og i dag ble det som de fleste dager havregrøt med... Unnskyld meg, Bingo. Jeg prøver å blogge her. Havregrøt med blåbær, sånn tørka gojibær, banan, cottage cheese, litt peanøttsmør. Og så har jeg begynt med... Sukrin Gold, fordi at det er så veldig godt, og jeg fant ut at jeg ble ikke så oppblåst av det som jeg først trodde. Men Sukrin Gold går faktisk ganske bra. Og så har jeg litt kanel på. Det er en veldig standard frokost for meg. Jeg er veldig sånn der vaneperson. Jeg liker å ha liksom de få faste måltidene som jeg bare alltid pleier å lage, fordi jeg vet at det funker, det smaker godt, det går raskt og er enkelt. Jeg kunne jo også lage det her i en kjele, men jeg bare tar det i mikroen, for det går så veldig mye raskere. Men jeg tenker dere bare får henge med i dag. Nå skal jeg spise frokosten min, drikke kaffen min, ta det litt sånn rolig nå på starten av morgenen. Så skal jeg begynne å fylle ut litt av den her. Dette er en sånn der Law of Attraction planlegger. Men ja, jeg skal gjøre litt sånn planlegging og sånn i den, og så skal jeg redigere litt og sånne ting, og så skal jeg på trening. Så jeg tenkte å ta dere med på dagens treningsøkt også. Og selvfølgelig vise dere hva jeg spiser til alle dagens måltider, så heng med! I see you watching me when we're with our friends. It's definitely something in the air, so let's take it from there, cause I know you want it. Afraid to let it show, and I know you need it. Why don't we let it grow, grow, grow? Ok, det ble en veldig rask og enkel sånn pre-workout snack. Bare noen maiskaker med... Den ene her er med peanøttsmør og banan, og den andre er med lett gulost. Og så har jeg jo vann ved siden av. Jeg føler meg fortsatt ganske mett fra frokosten. Så ja, da holder jeg egentlig med de to der. Skal mamma snart dra på trening, ikke sant? Kan mamma få nys? Så søt hun er. Og nys. Så aggressiv nys. Så ja, jeg skal spise her. Og så skal jeg dra og ta en ryggøkt, tenkte jeg i dag. Med litt armer og litt legger også, for det fikk jeg ikke tatt i går på beindagen min. Skal du absolutt sitte der, Ruda? Greit, men vi ses på trening om 3, 2, 1. I know you've been down thinking about him again. I know that your heart's been broken. You should try and let it go and start being yourself. You, you. You can put on your dress. We can play your favorite song.
Breakups leave the scars, you don't need to be ashamed. Everyone's got their hearts broken sometime. Let's go out and lose our minds, forget all about him. Hjemme fra trening, og vi har en liten en som har veldig, veldig lyst til å leke. Og som så flink til å være hjemme alene. Vær så god! Det søt omkring. Jeg ferdig med treningsøkta, og jeg tenkte bare gjøre lunsjen veldig, veldig rask i dag. Jeg har en sånn laksefilet her. Og så tenkte jeg bare å ta litt sånn potetbåter og en sånn brokkoli-blanding, og bare ta alt i airfryeren, egentlig. Bare gjør det superlett. Jeg har egentlig ikke prøvd å ta grønnsaker i airfryeren før, så vi får se hvordan det blir. Men jeg skjønner at jeg orker ikke å bruke lang tid på lunsjen i dag, så da blir det sånn. Sånn ble da lunsjen. Litt feil fordi at brokkolien brente seg helt, så jeg måtte kaste all brokkolien. I tillegg til at alt vannet har jo selvfølgelig gått ut av grønnsakene, så det er ikke så veldig mye igjen av de nå. Og så ser vi det heller ikke så godt, men det er en hel laksefilet der. Så de potetene her er forresten ikke noe spesielt sunne, men de var skikkelig gode. Så har jeg tatt på litt grann sriracha saus også. En liten smakstest. Det her var skikkelig digg. Så her har du da proteiner, grønnsaker, karbohydrater. Da er endelig middagen ferdig. I dag ble det kylling med pasta. Dette er en sånn pasta som er laget av linser i stedet for vanlig pasta. Så jeg er veldig spent på å prøve den egentlig. Og så har jeg laget det i en sånn kyllingsaus, eller sånn fløtesaus, med lett fløte. Og blandet det litt sammen med stekt løk og hvitløk og champignon. Med litt parmesan og
litt cherry tomater. Og så, jeg vet ikke om dere har sett på TikTok, så er det vært en, det har vært en liten sånn trend med å lage sånn hjemmelaget hvitløksmør. Så, oi, det var det du så på den TikTok'en i sted, og da bare hørte det så digg ut. Så jeg måtte prøve det. Vi tok da grov baguette i stedet for fin, for å prøve å gjøre det mest mulig sunn, men det er jo ikke en, det er jo ikke en sunn ting da, det er jo masse smør og ja. Det var egentlig alle måltidene i løpet av dagen min. Nå i kveld så kommer jeg ikke til å spise mer, for jeg er veldig mett faktisk fra middagen. Men det kan at jeg tar med en kopp te, fordi at er det noe jeg liker veldig godt nå på høsten, så er det en kopp med te, og kanskje noe sånn der frukt til og sånn også, men det er ikke noe jeg har hjemme nå faktisk. Jeg må dra og kjøpe mer. Men te føler jeg at det er en veldig god sånn dessert. Altså det er ikke dessert, men det er liksom varmt. Det er litt sånn mettende. Det er litt søtt hvis du har litt suketter i. Jeg gleder meg forresten skikkelig til vi skal pusse opp det rommet her. Vi skal male de veggene her. Vi skal fikse klesskapet. Herregud, jeg orker ikke å få med klesskapet på bloggen lenger, fordi at ja, det er litt av et mess akkurat nå. Så vi skal fikse dører til garderobeskapet, vi skal fikse hyller bak her, nye farger på veggene, vi skal ha nye bilder her, og ja, men mer om det i en annen vlogg. Jeg håper dere likte denne vloggen her, og synes det var gøy å få litt innsikt i hva jeg spiser i løpet av en dag. Dette vil jeg si var en ganske normal dag. Jeg trodde jeg skulle bli mer sulten i dag, så jeg hadde faktisk en skyr i kjøleskapet, som jeg trodde jeg skulle ha til kvelds. Men det ble en såpass sen middag. Ja, jeg følte egentlig ikke at jeg trengte noe mer i dag. Selv om jeg prøver faktisk å spise litt mer, og få i meg litt mer proteiner, for jeg har lyst til å bygge mer muskelmasse. Jeg har lyst til å komme meg tilbake til det punktet som jeg var før korona skjedde. Til treningssenterne var mye stengt og sånt. Gjorde at jeg på en måte fikk trent litt mindre. Så jeg har lyst til å komme meg tilbake dit, og da må man spise masse og trene masse. Så det er planen fremover. Så hvis dere er interessert, så kan jeg etter hvert ha en sånn hva jeg spiser i løpet av en uke, som jeg har hatt en gang før. Sånn at dere kan se litt sånn der totalmengden av hvor mye jeg spiser liksom i løpet av en hel uke. For det er faktisk en del man må spise for å bygge muskler og bli sterkere. Fordi at det er en veldig stor påkjenning. Det er en veldig stor forandring som kroppen skal gjennom da. Og da trenger den mye kalorier og mye proteiner. Men nå har jeg bablet nok om mat. Jeg ville at denne vloggen her skulle handle mest om mat, fordi at jeg pleier å bable om mye annet i vloggene mine. Men nå ser jeg batteriet mitt blinker, så da tenker jeg egentlig at jeg avslutter den vloggen her nå. Husk å abonner på kanalen min, det er veldig viktig. Hvis du ser på videoene mine og du liker dem, bare trykk på abonner, det tar 2 sekunder, men det hjelper veldig mye hvis du gjør det. Gi videoen en tommel opp hvis du synes bingo er søt. Og gjerne kommentere også. Da blir bingo glad. Ikke sant? Tusen hjertelig takk for at dere så på videoen her. Vi ses igjen i neste! Skal du nysse i kamera, bingo? Åh!